Hei alle sammen! Velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Ja, denne YouTube-kanalen. Ja! Jeg har vært i Oslo igjen. Ja! Jeg har vært der i dag, den 20. april. 20. april. Jeg dro ikke sammen med noen fra jobben. Jeg dro sammen med han som også er min fritidskontakt. Vi var først på Akershus festning. Og så, etter det, så var vi innom McDonald's. Og så, etter det, så var vi innom platekompaniet, og så dro vi hjem, ja. Ja. Jeg handlet på platekompaniet, men denne gangen så handlet jeg ikke mye. Men det er helt i orden, det synes jeg er helt i orden. På platekompaniet så var det en fyr, altså han, ja, jeg skjønner ikke. Det der med blikk, altså, det er ikke første gangen, altså. Jeg skjønner ikke hva som er den der greia der, altså. Med blikk, eller de blikka, da. Altså, jeg har hatt en hyggelig Oslo-tur i dag. Eller, fin Oslo-tur. Det har han som også er min fritidskontakt også. Han har også hatt en fin Oslo-tur. Det er bare det at jeg synes at det er veldig sånn dumt da, at du kommer til Oslo og så opplever man blikk. Sånn, ja. Men det var faktisk ei på platekompaniet som var hyggelig mot meg, så det, ja, ja da. Det har ikke kun vært sånne blikk i dag. Det har det ikke. Neida. Altså, sånne blikk, nei. Neida. Han fyren, ja, han kikker, altså, han kikket sånn, ja, stygt på meg. Det var i alle fall sånn jeg oppfattet det. Eller oppfatter det, men jeg er ikke i Oslo nå. Eller jeg også, han som også er min fritidskontakt, vi er ikke i Oslo nå. Og så så jeg... Jeg så på han for å se om han ville se stygt på meg igjen. Det gjorde han, ja. Altså stygt, altså jeg oppfattet det sånn. Ja, eller oppfatter det sånn, ja. Det kan være at, altså, jeg så på den da. Det var vel det jeg gjorde når jeg fikk det første blikket. Ja, det, ja. Det kan være at jeg, ja. Kanskje han reagerer, kanskje han ikke likte at jeg så på den. Hallo? Ja, bra. Ja, da. Skal jeg ta en tur og bygge inn da? Åja, sånn, ja. Ja. Hæ? Ja, du må ikke. Jeg kommer inn om det. Du kan, men du må ikke, men du kan. Tre er det greit. Tre til er greit, og tre om natten er greit. Ja, ja. Du ikke sitter for lenge, da. Neida. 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 Ha det, ja. Beklager det.
Det kan, altså ja, jeg så vel på den. Jeg husker ikke, men jeg så på den. I hvert fall når han så på meg. Igjen. Så jeg på den først. Men det er mulig at jeg hadde at jeg men det er mulig at jeg at det første gangen så hadde jeg sett på den, og så at det var altså første gangen, da, at når jeg fikk det første blikket, at det var derfor han så på meg sånn som han gjorde. Stygt. Også at han gjorde det igjen. Fordi at jeg så på han begge gangene. Ja, jeg gjorde det i hvert fall andre gangen. Det er jo, ja, jeg gjorde det helt sikkert det første gangen også. At det var derfor han så stygt på meg. Begge gangene. Han på platekompaniet. Han ikke likte at jeg så på han, da. Er det noe med øya mine, da, eller er det noe med de? Fikk en, eller at han fikk dårlig vibber av meg. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Det vet jeg ikke, altså. Men i alle fall så, jeg husker at jeg så på den i hvert fall. Den andre, altså jeg så på den. Ja, det må jo bli, det må jo, at jeg, altså, jeg husker at jeg så på den. Det som da ikke sannsynligvis er min an ja, det som sannsynligvis ikke er min andre gang. Jo. Sorry. Jeg har nok fått for lite søvn. Det som sannsynligvis ikke er min første gang. Det som sannsynligvis er min andre gang. Jeg hadde nok sett på han en gang før også. For jeg veit helt sikkert at jeg så på han, ja, igjen. Ja, igjen. Og når det er igjen, så er det jo da hadde jeg jo sett på han da har jeg allerede gjort det. Altså, ja. Det er bare at jeg Det er ikke igjen hvis jeg ikke har allerede har gjort det. Da er det jo første gangen. Jeg bare så det blikket hans, og så jeg på han. Jeg så blikket hans, og så jeg på han. Ja, men uansett, da, så jeg oppfattet det som at jeg ble sett stygt på av han, da. Fordi at
Jeg følte at han så stygt på meg, og så jeg mener jeg at jeg hadde sett på han først en gang, og så en gang til, og så andre gangen, så at jeg så på han igjen for å så se om han ville se stygt på meg igjen. Ikke at jeg ville bli sett stygt på, men bare for å se om han ville se stygt på meg. Men jeg er usikker på om jeg hadde sett på han fra før, eller at jeg så, men altså jeg så på han, men jeg mener om jeg så på han før han så det som jeg oppfatter som også år også se stygt på meg. Jeg er ikke sikker, men i hvert fall så, uansett da, jeg er ikke sikker på hva som er tilfellet, men i hvert fall så, jeg opplevde i hvert fall at en fyr på platekompaniet så stygt meg to ganger. Det synes jeg er veldig unødvendig. Fordi at han... altså, hvis han får dårlig vibber av meg, så kan han jo si det, da. Jeg håper at jeg forklarer meg på en forståelig nok måte. Ja. Ja. Ja, akkurat. Ja, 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 men altså, jeg satser på det. Når det gjelder Akershus festning, så misforstod jeg, fordi at jeg trodde det at det skulle være, mer da. Om 2. verdenskrig, men det er det ikke. Så hvis du eller dere som ser denne videoen ikke har vært på Akershus festning før, og så vil til et sted, sånn museum, eller sånn sted da, sånn som Akershus festning. Og så tror dere, du eller dere, at dere er interessert i krigshistorie. Og så tror du eller dere at det er om første og så andre verdenskrig. Sånn. Ja, altså Akershus festning, at det er mest om det, da. Eller sånn mye om det, da. Så da tar dere feil. Det eneste som jeg... Ja, det er bildet av han som var... bildet han som var konge da det var under 2. verdenskrig. Og så var det bildet av en sånn, ja, sånn, ja. Det er noe som det er bildet av Quisling, og så Himmler, ja, altså Vidkun Quisling, altså Heinrich Himmler, og så et, ja, hakekors,
Er det bildet en annen også på samme, på den samme? Det er jeg ikke helt sikker på. Ja, også er bildet, også er hakekors på samme da. Men i hvert fall ikke, altså... Hvis du, ja, altså hvis du eller dere ikke har vært på Akershus, hvis du eller dere ikke har vært på Akershus festning, og så hvis du eller dere har tenkt deg eller dere ditt, og så hvis du eller dere er interessert i krigshistorie, da er ikke det, det er ikke Akershus festning noe for, da er ikke Akershus festning noe for deg eller dere, eller deg og dere. Fordi Akershus festning, det er mer om den historien, da. Om den festningen, ja. Sånn som jeg forstår det. Ja. Ja. Sånn er det. På platekompaniet, der... det ble ikke store handlinger, da, men det gjør ikke noe. Der kjøpte jeg det nyeste albumet, eller det nye, det er jo... Ja, nye albumet, eller nyeste albumet, til My Dying Bride, Immortal, Binding, Immortal Binding, ja, Immortal Binding, Immortal Binding, Immortal Binding, ja. Har ikke fått hørt på den da. Det blir spennende. My Dying Bride, det er absolutt et bra band, synes jeg. Det er My Dying Bride, det er doom metal, sånn som jeg forstår dem. Eller det bandet. Ja. Immortal Binding. Ja, i hvert fall ja, det albumet her. Nye albumet, eller nyeste albumet her av My Dying Bride. Og så kjøpte jeg den filmen her. Halloween 2. Det er den andre filmen til andre Halloween-filmen. Til Rob Zombie. Den her er fra 2009. Ja. Den har jeg hentet i dag. Fordi den her hadde jeg fått... bestilt til meg. Ja. Den her har jeg fra før, ja. Så da har jeg to av den her, da. Jeg har den her på DVD fra før, ja. Men den her, som jeg har fra før, ja. På DVD. Jeg har den også. Ja, så jeg har den på Blu-ray da. Også. Men på DVD, som jeg også har, på DVD, på den som jeg har på DVD, den hakker. Ja. Det går an, og eller også,
Få gjort noe med det, men det, jeg gidder ikke også styre noe med det, så da bare, ja, ble det sånn at jeg fikk bestilt denne her til meg da. Jeg spurte, ja, for det var forrige gang jeg var i Oslo, så spurte jeg etter den, om de har, altså ja, de har den ikke inne. Men så fikk jeg beskjed at, det dere snakket med da, sa det at de kan bestille den, etter det jeg kan huske da. Og så valgte jeg det, ja. Jep. Det er jo en veldig sånn, altså det er jo Michael Myers og så, ja. Ta livet av folk. Men det er en veldig sånn, altså det er jo den første også, den fra 2007. Den første Halloween-filmen til Rob Zombie. Det er også en annerledes Halloween-film. Det er jo også denne, den andre Halloween-filmen til Rob Zombie. Halloween 2. Ja. Ja da. Men det gjør ikke noe. Nei da. Ja, og så McDonaldsen, det der som jeg også, som jeg jo også, han fyren, som også er min fritidskontakt, som jeg var med i dag, som jeg var på Oslo-tur sammen med. Vi var innom McDonald's også. McDonald'sen vi var innom. Ja, det er... Det var... godt også å få i seg mat. For da hadde jeg ikke... Eller det var... Jeg hadde jo spist frokost. I forkant, bare at det var... Ja, men det var ikke sånn, det var ikke, altså, hvor mye mat, om det kan regnes som mye mat, det er jeg ikke helt sikker på, fordi jeg spiste knekkebrød, altså ikke ett knekkebrød, men flere, knekkebrød, ja, jep, ja da, ja da, ja da. Jeg tenkte at jeg skulle kjøpe en Dio-plate også, men det gjorde jeg ikke da. Neida. Da har jeg det til gode. Til en annen Oslo-tur. Ja. Det går ja. Ja da, så jeg er fornøyd med Oslo-turen denne gangen. Det er jeg. Ja da. På tross av han fyren, ja da, på platekompaniet. Ja da, altså, bakgrunnen for, altså grunnen jeg prøvde å få meg til at jeg skulle prøvde å få meg til også bli dårlig humør. Er det det som er greia? Ja, det kan jo være det at det er det at han... Men hva er vitsen med det? Jeg skjønner ikke den greia der. Hva er det som er poenget med det? Hvorfor skal han ville det? Hvorfor skal han ha meg til å bli dårlig humør? At han har finnet ut... Altså, det er en fyr jeg aldri har møtt før. Hvorfor skulle han ville ha meg til å bli dårlig humør? At han så meg og så tenkte han at... Så plukket han ut en som han skulle få dårlig humør. Og så ville han det via blikk. Ja, så ble det jo fler, fordi...
så på meg igjen. Ja, altså det blikk, fordi det er når han tar blikket fra meg. Ja, ja, men det er blikk. Ja, ja. Ja, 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 det er blikk. For det han ser på meg, og så er det den... Ja. Akkurat det han ser på meg, så tar han blikket fra meg. Det er jo det, det jeg mener. Det er blikk. Og det er de blikket han ga meg. Han platekompaniet. At han... Prøvde at, er det at han ville at jeg... Er det at han plukket ut meg som en han skulle... Eller som en han ville, da. En han ville få dårlig humør. Eller en han ville få... At en han ville... En han ville gjøre sånn at... Eller en han skulle få... få til oss å... Eller en han skulle... gjøre sånn at... At han plukket ut meg, da. Som han skulle prøve å få dårlig humør. Eller sånn... Han så meg. Plutselig så meg på platekompaniet. Og så... fant han ut at han der, han skal jeg gjøre sånn at han skal jeg få, at han der, han skal bli i dårlig humør. Og så vet jeg akkurat hvordan jeg skal få han i dårlig humør. Men det, hvorfor skulle han ville det? Han fyren. Og så, ja, så valgte han via blikk, men at det, ja, men via blikka, men at ja, altså, jeg merket jo det at det, altså jeg merket det via de blikka, det er ikke noe hyggelig, altså det blir sånn jeg merket det på humøret, men altså det ødelegger ikke Oslo-turen, nei da. Neida. Oslo-turen er ikke ødelagt. Neida. Neida. Takk til deg og dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ja, virkelig, ja, helt seriøst. Ja, det er virkelig helt seriøst. Ja. Ha det.